Hei sann, mitt navn Johan Narum. Vi nå på Torgunnerud i Kolbu, hvor jeg driver med 7500 rugeeggehøner og korn i tillegg. Tidligere så hadde jeg internettforbindelse via kobbernettet, men hastigheter og spesielt opplastingshastigheter ble da i det systemet en flaskehals. Så når jeg da for ett års tid siden fikk Telenor 4G mobilnett, så har dette her fungert sånn som det skal. Både til å overvåke drifta i hønehuset, samtidig som det også gir oss en tilfredsstillende kvalitet på internettforbindelsen til privatbruk med unger og film og spill og så videre. Og det fungerer kanskje litt for godt for unga. Inntaket med den mobile bredbåndsruteren, den har jeg i bolighus. Og så har jeg satt opp at forbindelsesantenner til hønehuset, sånn at vi har at alle huset er koblet i samme nettverket. Med de fordelene det gir i forhold til tilganger. Vi har sett en kjempevekst i antall mobilabonnement på agrikjøpeavtalen, og norske bønder står for veldig mye av den veksten. Vi har 4G omtrent på hver eneste åker nå. Det gir ofte mye høyere hastigheter, bedre stabilitet. Å drive gård tidligere, det gikk også veldig greit, men når vi får forbedringer, så vil vi jo sjelden tilbake. Så vi er lett å vende på, men vi er litt verre å vende av. Jeg synes at dette gjør hverdagen lettvinnere.